Velkommen til Typisk deg. Du har sikkert opplevd å gjøre feil. Si noe galt, tabbet deg ut. Ikke sant? Det er jo ingen god følelse. Vi har jo alle lyst til å ha rett, gjøre de riktige tingene. Men stadig vekk så gjør vi små og store feil. Og hvorfor klarer vi ikke alltid å se våre egne feil? Og hva er verst? Å gjøre feil eller frykten for å gjøre dem? Det skal vi se nærmere på i dag. Jeg tar en bagé. En baguette. Hva er det egentlig som gjør oss pinlig berørte? Hvorfor er noen så redde for å gjøre feil? Tenk hvis jeg skåret selvmål på Lerkendal. Hvorfor finnes det noen faktafeil som vi aldri blir kvitt? Synlighet fra månen. Hvilken kompetanse har du til å vurdere synligheten av menneskeskapte byggverk fra månen? En del av den kunnskapen vi mennesker besitter, eller tror vi besitter, er rett og slett dønn feil. Selvfølgelig, så er jo noe av denne feilkunnskapen veldig harmløs. Unnskyld? Kan dere beskrive en typisk vikinghjelm for meg? Metallhjelm med de to ordene ute på sidehjelmene. Nei. Hva er spesielt med synet til flaggemus? Er ikke de blind? Nei. Hva skjer med hår hvis du barberer det ofte? Det blir sterkere etter hvert. Nei. Nei. Hva bør man ikke gjøre med et menneske som går i søvne? Vekker de? Nei. Hvor mange sanser har vi? Fem? Nei. Nei. Hva skjer med barn hvis du gir dem veldig mye sukker? De blir hypre og gira og får masse energi som kan bli litt for mye av de hodene. Nei. Eller, det er usunt da. Det er det. Men de blir hypre. Nei. Mens andre ting er langt mer alvorlige og kan gå på liv og helseløs. Kan man utvikle autisme av vaksine? Ja. Nei, nei, nei. Forekomsten av autisme har jo økt. Nei, det har ikke det altså. Det har ikke det. Er du helt sikker på det? Ja. Ja, du har bevis på det. Det er veldig mange studier som har bevist det. Ja. Det fascinerende med feilinformasjon er jo at vi gjerne fortsetter å tro på det etter at det er korrigert eller tilbaketrukket. Du kan godt si at feilinformasjon er som en mental flokk. Det borrer seg fast, og selv etter at vi har fjernet kreket, kan det fortsette å plage oss. Men hvorfor er det sånn? Noen lar seg jo bare ikke overbevise om at de tar feil selv om de blir fortalt dette. Andre lar seg overbevise, men kan allikevel bli påvirket av feilinformasjonen i ettertid. Torstein Låg er fagansvarlig ved Universitetsbiblioteket i Tromsø og har doktorgrad i kognitiv psykologi. Han mener det er flere forklaringer på hvorfor informasjon vi har fått vite er feil, kan fortsette å påvirke oss. En viktig forklaring, det er det at når vi hører noe flere ganger, så blir det etter hvert kjent for oss. Og den følelsen av kjenthet som vi da får når vi hører det, den kan lett gli over i en følelse av at det vi hører faktisk er sant. Den kinesiske muren, vet du, er svære greier. Du kan se den helt fra månen. Besøk den kinesiske mur, synlig helt fra månen. Besøk den kinesiske mur. Er vi så ukritiske at vi tar imot informasjon fra hvem det skal være? Ja, altså i hverdagen så går vi gjerne rundt litt mye sånn på autopilot og tenker ofte ikke så veldig nøye gjennom omstendighetene rundt det vi hører. Og det kan ha noe å gjøre med at det rett og slett koster ganske mye å tenke grundig gjennom troverdigheten til en kilde. Unnskyld, jeg bare vurderer troverdigheten din som kilde. Hvilken kompetanse har du til å vurdere synligheten av menneskeskapte byggverk fra månen? Selv om vi der og da oppfatter hvem som sier oss noe og hvorfor, så er det uansett mye vanskeligere å huske enn innholdet i påstanden. Ok, så innholdet, den kinesiske mur, kan ses fra månen, står mye, mye sterkere i meg enn det at det faktisk ble presentert av en taxisjåfør eller en bedrevitende selger på provisjon. Ja, nettopp. Ja. Og dette kan bidra til å forklare hvorfor enkle korrigeringer av feilinformasjon ofte ikke er så effektive og noen ganger virker mot sin hensikt. Fordi det er sånn at hvis vi blir fortalt at noe ikke er sant, så blir det at det ikke er sant, det blir liksom en detalj, et vedheng som er lett for oss å glemme, mens vi bare samtidig blir enda bedre kjent med innholdet i påstanden. Synlig fra månen? Ja, nettopp, ja.